Good night, Connie. Det er leggetid. Hold det øye åpent. Vi vil ikke at det som skjedde i går skal skje igjen. Nei, ikke igjen. Cutie, beskytt meg. Hjelp! Hva er det som skjer, Connie? Det er et monster under sengen min. Jeg lover! Kom igjen, Connie. Ikke nå igjen. Ok, hvem sin tur er det? Jeg var der i går. Det er Misty sin tur. Jeg har mye å gjøre i morgen. Jeg må sove. Du går, Lori. Ok, kommer. Flott. Nå er det min tur. Jeg kommer ikke til å sove i natt. Typisk meg. Det samme hver gang. Det eneste skumle her inne er denne muffinsen. Kanskje monsteret la den der? Monsteret er bare noe du forestiller deg. Vi legger oss. Takk, Lori, for at du kom hit. Det går fint. God natt. Connie, dette kan ikke fortsette. I natt sover du alene. Men monster... Slapp av! Du må bare telle sauer! Og gjøre noe du syns er gøy, som baking, og le masse! Jeg skal bake! Men hva hvis det kommer mange monstre? Connie, fantasiene kom! De vet hvordan du blir kvitt frykten! Seriøst? Hvordan? Med en magisk hjelm! Wow! Fantasy-hjelm! Wow! Det er ikke en vanlig hjelm. Det er en magisk gjenstand som gjør deg fryktløs hvis du tar den på. Hei, Connie. Du ser bra ut. Du ser fryktløs ut. Ja, du ser ut som en ekte fantasy. Men det er ikke ekte magi, ikke sant? Nei, men si så glad hun er. La oss se om jeg endelig får sove. Hvis ikke må kjæledyrene passe på. Nei! En sau! To sauer! Jeg må bake muffins! 100 sauer! 1000 sauer! Hjelmen! Du kan ikke ta meg! Det bråket! For en katastrofe! Hva holder du på med? Med hjelp fra Susu den smarte og den effektive magiske hjelmen har skyggene forsvunnet! Vi må innrømme noe, Connie! Hjelmen har ikke krefter! Du har blitt kvitt frykten helt alene! Er det sant? Alene? Det betyr at jeg er veldig fryktløs! Og når du er fryktløs, så forsvinner monstrene som du innbilte deg! Takk for at dere støtter meg! Monstre ikke finnes.